Yes, vi skal gjøre oss ferdig med kapittel 4 i dag. Da er vi, det er rimelig, ja, relativt tungt stoff vi skal gjennom i timen i dag, men forhåpentligvis så blir det litt greier når vi starter opp igjen i neste uke. Det blir ikke noe forelesning på fredag, så det blir den eneste timen i uka her, så blir det vanlig i neste uke. Så jeg vet ikke hvor lang, om vi, det er sikkert vi bruker all tida i dag, men jeg tenker at det, vi skal ikke bare begynne på noe nytt, bare for å begynne på noe nytt den siste kvarteret. Jeg føler at da må vi ha litt tid til å gå gjennom det, men vi skal i hvert fall legge det grunnlaget som kreves da av oss for å kan løse de problemene vi skal komme bort i fra og med neste uke. Så da er det siste kapitlet vi skal gjøre ferdig i del 2, som går på matematisk bakgrunn, og som er nok det tyngste vi kommer bort til i det kurset her. Men vi skal selvfølgelig, som jeg har sagt hele veien, alt sånn bevis og sånn, det er nødvendigvis ikke så viktig. Det er heller resultatene vi er mest interessert i. Så vi så i siste, eller på fredag, så gikk vi gjennom litt mer av med stokastiske prosesser. Vi så, fikk en liten oversikt igjen over de forskjellige typene stokastiske prosesser vi kommer til å komme bort i, samt Itos lemma. Og så fikk vi en liten introduksjon i dynamisk programmering. Vi skulle jo bruke det til å løse det her i kontinuerlig tid. Vi kom ikke så langt, men vi skal få se på det i dag. Så i dag skal vi se på det, på fortsettelsen på dynamisk programmering. Da skal vi da ta det siste. Det mangler en S. Ser jeg, contingent claims analysis. Jeg har ikke noe godt norsk ord på det, men det er jo det med vi har gjort litt tidligere, og med å replikere en portefølje og så videre for å finne verdien av investeringsopsjonen. Så som sagt, vi skal fortsette på dynamisk programmering der vi var på fredagen. Dersom dere husker, så var liksom hele essensen i dynamisk programmering det at du hadde et rimelig komplekst problem som du fikk delt opp i to biter. En umiddelbar beslutning og en sånn kontinuitetsverdi som da var en forventning av verdien i fremtiden, gitt alle optimale beslutninger etter det tidspunktet. Vi så jo et enkelt eksempel på det. På det både med i to steg og i tre steg. Når vi gikk på, når det var snakk om diskret tid, det er litt vanskeligere når vi snakker om kontinuerlig tid. Ikke for at det nødvendigvis er så veldig mye vanskeligere, men det blir litt mer abstrakt, og man det krever litt mer matematisk forståelse for å faktisk forstå det man gjør i forhold til diskret tid. Så vi skal, før vi starter med noe som helst, så var det essensen i mye av det vi gjorde sist gang. Det kom fra det her Bellman-ligningen som vi fikk fra dynamisk programmering, der vi maksimerte en sånn her en kontrollvariabel som representerer det optimale valget.
da vi hadde på den formen her. Vi hadde den umiddelbare profittstrømmen, eller det kan være dividender og så videre, pluss den kontinuitetsverdien som du som var betinget på hva som skjer, eller hva som skjer, forventninger som skjer i neste periode, betinget på den kjente verdien vi har i dag. Og vi hadde litt andre varianter av den her også når vi så på, vi hadde dersom vi visste at ved et tidspunkt T, en gang i fremtiden, så hadde vi det som vi kalte en termineringsverdi, at den her beslutningsprosessen, den må stoppe. Vi så jo på det trestegs eksempelet der, den beslutningsprosessen måtte stoppe i når tida var lik tre. Men i alle fall, sånn helt generelt, så hadde vi den der, dersom den stoppet ved tid store T. Og da hadde vi at vi kunne jobbe oss tilbake da, ved å se på avslutningsprosessen og iterere oss tilbake til i dag, ved å starte med den F store T minus 1 og XT minus 1. Så maksimerte vi med UT minus 1. XT minus 1 T XT gitt. Da kan vi bare jobbe oss tilbake og finne den her opsjonsverdien i dag. Og så hadde vi også det siste vi så på, som er det vi hovedsakelig kommer til å se på. Her i alle de tilfellene her, så kunne jo den U-en, den kunne være en kontinuerlig variabel. Men vi så også på der den kunne være 0 eller 1. Altså vi hadde en sånn her optimal stopp-problem, der det enten stopp var å stoppe en prosess, rett og slett, da, eller om det var å investere, og så videre. I alle fall, så lenge du stoppet denne beslutningsprosessen ved at du gjorde et valg, så vi på det som heter optimal stopp, og da fikk vi den Bellman-ligningen på litt enklere form. Nå har vi generell, vi har droppet den tidsindeksen her, og så ser vi bare på tilstandsvariabelen. Forventninger i neste periode X merket da, gitt hva vi vet i dag, og den her vi kommer til å hovedsakelig forholde oss til. Og vi så et enkelt eksempel på bruk av den når vi så på det treperioders eksempelet med noe gittetall sist gang. Nå skal vi se på det litt mer generelt, og vi skal igjen se på det treperioders eksempelet, men nå skal vi ta det akkurat sånn som vi tok det sist, altså helt generelt med det vi lar P0 kan få variere, så vi får investeringsregler basert på hva P0 er. Kan
Det er jo generelt det problemet vi har. Vi hadde P0 1,5 P0 2 25 P0 0 75 P0 og 0 25 P0. Nå antar vi at alle overgangssannsynlighetene her er 50, eller 50%, 0,5. Så vi dropper å sette opp dem. Og vi har jo funnet den her tidligere med litt sånn, når vi laget den porteføljen og så videre, ganske knotet svart til slutt, og det ble mye, mye jobb. Nå skal vi gjøre det ved dynamisk programmering, så forhåpentligvis så er det litt mer intuitivt og litt mer, litt enklere, litt kjappere utregning, så man forstår hvordan det her henger sammen. Så først av alt så kan vi jo si at den er jo null uansett. Det observerer vi fra problemet. Nå har jeg gitt, har jo ikke sagt noe mer om problemet annet enn det som vi vet fra før. Og da vet vi at dersom vi velger å fortsette å kjøre det, så får vi ikke noe. Det er ikke noe snakk om noe dividendeutbetaling for å holde det her, eller noe i den duren. Så pi er null. Så har vi kjører investerings kostnad på 1600 som vi har gjort tidligere. Og vi kan da starte med å regne ut den her F1-en. Vi har to mulige verdier for F1, altså verdien av investeringsmuligheten i periode 1. Avhengig om vi står der eller der. Så vi starter med når prisen har gått opp. Det er der det er mest jobb. Så vi kan sette opp den Bellman-ligningen for det her tilfellet. Max omega 1 x, altså verdien av å avslutte det her beslutningsprosessen i periode 1. Og pi av x var jo 0, så vi kjører rett på å neddiskontere her. Så er det forventningsverdien av omega 2. For i periode 2, sånn som det her er satt opp, så er det enten så skrinlegger du hele greien hvis det ikke er lønnsomt, eller så investerer du. Så vi er tvunget til å avslutte denne beslutningsprosessen i periode 2, når problemet er på den måten der. Og som sagt, vi skal regne ut F1 i det tilfellet her først. Så vi kan jo starte med å se på, finne litt sånn kritiske verdier for P0. Det er ofte et godt sted å starte. Vi kan starte med å se på for hvilke P0 vil du aldri investere. Og det må jo være for den P0 dersom du har to prisoppganger og det fortsatt ikke er lønnsomt. Da vil du selvfølgelig aldri investere. Og da alle andre utfall her er jo også ikke lønnsom, så da blir det jo den øvelsen som teller. Så vi kan starte med å regne ut denne termineringsverdien i periode 2, gitt at prisen er 2,25 P0. Vanlig sum i diskontere verdien da, med, nå har jeg ikke satt at renta var 10%, men
Så det tar vi for gitt, 1,1 T minus investeringsbeløpet, som 1600. Så dersom det lik null da, så jo ikke noe vits å investere, i alle fall ikke hvis det negativt. Så hvis vi bare summerer opp dem her og løser ut for P0, så finner vi at P0 i det tilfellet her, P0 stjerne kan vi kalle den, 64,65. Så i det tilfellet, når P0 mindre eller lik 64,65, så har vi F1 er lik maks av den der og den der. Begge den der maks 0 eller negativ. Eller den maks, den alltid, den kan ikke være negativ, for hvis verdien negativ her, så velger vi jo ikke investere, så det 0. Og den her vil jo også være det, så ender opp med, det ikke så viktig hva som står inne her, for prisen under der, så F1, 0. Altså, investeringen har ingen verdi, for du aldri investerer når P0 så lav. Så det jo mer det trivielle tilfellet i den her settingen. Videre så kan det være sånn at dersom prisen går opp, så vil vi investere. Dersom den går ned, så selvfølgelig da vil vi vil aldri investere når prisen går ned, det sier seg selv. Da ville vi ha investert i periode, da ville vi ha investert i dag. Ennå, du sitter ikke her og venter på at om du skal kjøpe deg en leilighet, og du venter på at prisen skal gå opp, og så kjøper du. Da kjøper du hvis du har den antagelsen, eller hvis du har gjort grunnlag der, så kjøper du i dag hvis du selvfølgelig har muligheten til det. Så det vil jo aldri være et reelt tilfelle. Men vi har muligheten der vi står i P1, og vi vurderer at vi skal kun investere dersom prisen går opp igjen. For det første så må jo prisen være over det her, eller P0 må være over det der, og det må også være mer lønnsomt å vente enn å investere i dag eller i periode 1. Så igjen så er det alltid utgangspunkt i den her Bellman-ligningen. Vi setter omega 1 av 1,5 P0, altså verdien av å terminere den her beslutningsprosessen i periode 1 når prisen har gått opp. T er lik 0. Oi, det var forferdelig. Til uendelig. 1,1 T minus 1600. Og hvis vi setter det lik verdien av å vente, så kan vi jo finne den øvre verdien, som det neste kritiske nivået i det tilfellet her. Så vi vet jo hva det må være lik, det er jo den her. Så 1 over 1 pluss R, eller 1,1 gange verdien når vi går opp, prisen går opp, og når den går ned, termineringsverdien. Og selvfølgelig et sannsynlighetsvektet gjennomsnitt av dem. Så det er 50% sjanse at prisen går opp. Så da er det T lik 0 til uendelig.
2,25, P0 1,1, T minus 1600, pluss en halv dersom sjanse, halv, eller 0,5 i sannsynlighet at prisen går ned. Og hva er den termineringsverdien hvis, hvis prisen går ned? Yes, vi vil aldri investere dersom prisen går ned, så den er null. Da kan vi regne til der. Dette blir jo 1,5 ganger 11, det blir 16,5. P0 minus 1600 er lik, hva det blir det akkurat det her da? Det blir 22,5 pluss. Sjekke hva det blir. 11,25 P0 minus 27,27. Og hvis vi løser ut for P0 her, så finner vi at P0 stjerne, altså når det, du er likegyldig på om du vil investere i periode 1 eller vente en periode, den er 166,23. Så da vet vi jo F1. Vi vet inte F1 for intervallet 0 til 64,56. Og så vet vi F1 fra 64,56. P0 og mindre eller lik 166,23. Da er jo F1 den største av dem der, og det vet vi at det er 1 pluss R. Forventningen til omega 2 x. Det ble jo forferdelig trangt her. Og den vet vi jo hva er. Den er jo det her. Så i det tilfellet her så er den 11,25 P0 minus 727,27. Og så er det en mulighet til, dersom P0 er større enn det her, så vil vi selvfølgelig, gitt at vi står i tid periode 1 her nå, og prisen har gått opp, da har vi jo ikke investert i periode 0, men vi vet jo ikke helt de kritiske verdiene der enda, det må vi se på når vi vurderer både med prisnedgang i første periode og den her muligheten for å investere med en gang. Så, men vi vet i hvert fall at når prisen har gått opp, vi får skrive det her da, så vil F1 være 1,5 P0, og det regner vi ut bort på her, 16,5 P0 minus 1600. Det er når prisen er over 166,23 initielt sett. Så det var alt som hadde med den der å gjøre. Og da er det over 166,23, så er verdien det her, som er verdien av å investere i periode 1, altså du får kaste, eller du utbruker, eller bruker opsjonen, og får den her termineringsverdien. Så da er det tilfellet med prisnedgang som står igjen. Vi kan, før vi gir,
tar oss av det, så kan vi skrive opp de her da blir F1 lik sjekk at jeg finner riktig her, det selvfølgelig 0, så da var P0 den var større enn 64,65 mindre lik 166,23 da var F1 lik 11,25 P0 minus 0,27 og så hadde vi at dersom den var større enn 166,23 så var F1 16,5 P0 minus 1600 og det var som sagt når prisen hadde gått opp i periode 1. Så vi skal ta for oss når prisen går ned i periode 1 og igjen samme argumentet her, du vil aldri finne på å investere når prisen har gått ned det, så lenge du ønsker at pris det er snakk om at at investeringen de er ja, rett og slett den er lineært i og positiv med prisen. Men det kan hende at du vurderer å investere dersom prisen går opp igjen i periode 2. Og så vil jeg her, eller vil du aldri investere. Så vi må finne ut for hvilke verdier det gjelder. Så vi starter med å sette den her igjen. Omega 2, termineringsverdien av 0,75 P0 den skal være lik 0. Og hvis vi løser ut for P0 her, helt rett frem og gjør det, så finner vi at P0 er lik, eller P0 stjerne da er 193,94. Så da har vi F1 for alle de mulighetene her. Det blir for P 0 er mindre eller lik 193,94 så blir jo F1 0. Du vil aldri investere dersom prisen går ned i første periode. Men dersom P0 er større enn den prisen der, så vil du investere, eller ja, nå kan jo hende at du har investert i periode 1, men siden vi står der og faktisk ikke har gjort det, så blir jo det implisitt tatt hånd om. Så vil du investere dersom prisen går opp. Så F1 er lik 1 over 1 pluss R, forventningen av denne termineringsverdien. Det blir 1,1. En halv, det er jo 50% at sjansen at prisen går opp. Summen av 1,1. Nei. T er lik 0 til uendelig. 1,1. Nei. Det har vært litt mye rot her. P0. 1,1 oppi de T. Minus 1600. Og selvfølgelig den her termineringsverdien når verdien går ned, den er 0. Så den, det så vi på i sted, så den dropper vi. Og vi finner ut at den her er ja, se om jeg finner her. 3,75 P0 minus 727,27. Så da har vi alle
mulige verdier for F1, og da er det helt rett frem å finne F0, som er verdien av investeringsmuligheten i dag. Så vi vet at dersom P0 er mindre eller lik 64,65, så er F0 det er lik 0. Vi vil aldri investere, hverken i dag eller noen gang i fremtiden. Men dersom den er mellom det intervallet her, altså P0 er større enn 65 i alle fall, det er ikke så farlig. Og mindre eller lik 166,23, så er jo F0, vi vet jo selvfølgelig at det, for det her så lønner ikke det, så lønner det seg å vente, og den her omega 0 da, den å avbryte investeringen i periode 0 vil ikke være den vi foretrekker, så den vil være 1 over 1 pluss R E av F1. F1 er jo selvfølgelig en funksjon, men vi dropper det akkurat her. Så det blir 1 pluss R. Det er 50% sjanse at prisen går opp. Da vet vi hva F1 er. Den er her. Det er 11,25 P0 minus 727,27. Og dersom prisen går ned, så er F1 0. Vi har jo sett det at for at den hele tatt skal være, F1 skal ha noe verdi når prisen går ned, så må den være over den terskelen her. Så da er det bare å regne ut, sette inn for R. Og vi finner at den her er, sånn at jeg tar riktig her da, 5,11 P0 minus 330,58. Videre så er det også en mulighet at vi vil investere i periode 1 dersom prisen går opp, men aldri dersom prisen går ned. Det vil jo være hvis prisen er over det her, men fortsatt lavere enn det tilfellet her. Så da blir det jo, skulle hatt sånn flere nivå med tavle her, men vi kan jo starte med bare F0 blir jo da igjen 1 over 1 pluss R forventningen av F1, som er en halv gange F1 dersom vi går opp, som er 16,5 P0 minus 1600 pluss en halv dersom vi går ned, og den er jo lik 0. Så da får vi, for å sjekke at jeg tar riktig her da, hadde ikke regnet den da, sjekke om jeg skulle ha den. Så får vi juks litt og se i boka hva den sier at du har i det tilfellet her. Da får du 7,5 P0. Så 7,5 P0 minus 7,23. Som er når prisen er mellom 166,1 landa og 193,94. Så er det neste siste
tilfelle, det når vi vil investere i periode 1 dersom prisen går opp, og vi vil vente og se om prisen går opp igjen dersom prisen går ned. Så ja, vi prøver den ned på her. 1 pluss R. En halv dersom prisen går opp, det den samme som jeg har her. 16,5 P0 minus 1600 pluss en halv dersom prisen går ned. Det var den her. Anbefalt hvis dere gjør det på papir, så har det litt mer oversiktlig enn vi har fått det opp på tavla her. Så man har 75 P0 minus 727,27. Så finner vi akkurat nede i hjørnet her hva den blir. Den er 9,2 P0 minus 1057,85. Og da er vi nesten i boks. Det er en liten ting som gjenstår. Vi må finne ut når det lønner seg å investere i dag, kontra det å vente. Den er hvis prisen er over 193,94, vi vet ikke. Vi har ikke funnet den øvre grensen enda, der du vil investere i dag. Men det er jo det vi må finne ut i neste steg. Ja. Vi dropper den her figuren. Så. Termineringsverdien i periode 0, den er jo rett og slett bare nåverdien av å investere i dag. Jeg skriver den bare rett ut, det blir 11 P0 minus 1600. Og dersom det er lik denne kontinuitetsverdien, så vil det være likegyldig. Og nå har ikke sjekket at den der øker mer enn den med økende P0, men det er jo egentlig gitt, sånn som problemet er konstruert her da, at du får den effekten. Så hvis du sier at den er lik 9,2 P0 minus 1057,85, snur over og vi finner P0 stjerne er 301,19. Og for det betyr jo at når P0 er over det den grensa her, så vil F0 være litt omega 0 av P0 er lik 11 P0 minus 1600. Så nå tok det oss fort en tre kvarter likevel det her og komme oss gjennom. Kanskje ikke så gærlig, 35 minutter, kanskje. Men nå var vi jo veldig grundig i måten vi... Men det er jo sånn man må gjøre det når man løser med dynamisk programmering. Likevel så er det jo, vil jeg si, mer intuitivt å gjøre det på den måten her enn det vi gjorde tidligere. Og det er betydelig mindre arbeid sånn matematisk, og det er egentlig bare å regne nåverdier hele veien, forventa nåverdi, og velge den som er størst, egentlig det går ut på. Og da sitter du igjen til slutt da med et dynamisk problem, eller dynamisk programmeringsproblem, der du har et umiddelbart valg, investere eller ikke investere, og den her all annen usikkerhet i fremtiden, det er tatt hensyn til av i denne her kontinuitetsverdien. Hvis prisen er over 301, så skal du investere i dag, da? Ja, det skal man gjøre. Og det var vel akkurat det vi fant frem til tidligere, når vi brukte den samme, brukte i kapittel 2 også. Så
Det ser ut som det veldig mye beregninger og sånn her nå. Det er egentlig rimelig rett fara fram. Vi bruker den her Bellman-ligningen. Vi regner ut rett og slett to verdier, ser ut, ser når, ser hva verdien av dem er, og finner en P0 der de er lik, for å finne de her kritiske verdiene. Og det er mye det vi skal jobbe med senere også, så går det på å finne de her kritiske verdiene. Da vil det jo ikke være, her er jo det her diskrete tall, og man har liksom helt klare intervaller. Vi skal jo se videre når det blir kontinuerlig tid. Men det blir jo litt annerledes da. Så det var det vi skal ha om det her eksempelet i dag. Og da tror jeg vi skal hoppe over på kontinuerlig tid. Gjerne prøve dere å regne ut det her fra scratch selv også, uten å se på det vi har gjort i dag. Bare med å starte med den Bellman-ligningen og jobbe dere tilbake til tid 0. Det er ganske illustrativt å faktisk få gjort det. Og man kan, ja. Og sånn sett så er det... Det er nesten analogt til det vi skal gjøre i kontinuerlig tid også. Sånn. Som sagt, vi skal begynne å interessere oss i kontinuerlig tid. Vi har alt vi har sett hittil, så har vi hatt diskrete tidsperioder til lik 1, 2, 3, 4 og så videre. Nå skal tida være kontinuerlig. Og sånn initielt sett så kan det se ut som vi gjør ting veldig mye mer, ja, vanskeligere. Men vi skal se senere, i alle fall i neste uke, når vi skal ikke bare se på det matematiske bak det her, men faktisk se bruk av det, at vi får ganske fine, enkle resultater. Så vi starter med å si at lengden på en tidsperiode ikke er den gitt 1, sånn som vi hadde tidligere, men delta t, det er en vanlig notasjon for en liten inkrement, og vi er interessert i den grensen når de her går mot 0. Altså når hvert tidsintervall du ser på går mot 0, så blir jo tida kontinuerlig. Da blir det litt annerledes i forbindelse med de her. Vi hadde jo den her som en profittflyt som du fikk utbetalt ved et valg og ved en tilstand og så videre sist, når vi så på diskret tid. Nå er det her en rate der du får utbetalt den her, og du vil da få en profitt over tid som vil være den her gange lengden på det her tidsintervallet. Så igjen, det her blir veldig sånn teknisk og sånn akkurat i den timen her, men forhåpentligvis så blir det enda mer klare når vi ser på det når vi skal ta virkelige eksempler og kommer videre ut i boka. Oi, nå ser jeg at tida har klokka passert 11, så da tror jeg vi tar 15 minutters pause før vi fortsetter.